I denne veiledningsfilmen skal vi se på funksjonalitet i kurssenteret. For å komme til kurssenteret klikker du på kurs. Når du har klikket på kurs, kommer det opp noen nye knapper her på toppen. For å opprette et nytt kurs, klikker man på knappen Nytt kurs, og det er også mulig å kopiere kurs man har opprettet tidligere ved å klikke på Kopier kurs. Disse funksjonene kommer vi tilbake til i egne veiledningsvideoer. Knappene Kurssteder, Kursserier og Maler benyttes ikke i Musikkens Studieforbund. I kurssenteret har du tilgang til alle kurs som er opprettet på ditt organisasjonsledd. Her i venstremenyen vil du se alle kursene, og du velger hvilket kurs du skal jobbe med ved å klikke på det. For eksempel slik. Du kan også sortere på ulike vis her nede. Du kan for eksempel velge at du kun skal se avsluttede kurs. Eller aktive kurs. Det er også mulig å begrense hvilke kurs som vises ved å legge inn en sluttdato. For eksempel alle kurs som har sluttdato før 31. desember 2013. Vi skal nå se på et aktivt kurs, og velger derfor aktive kurs i feltet status. På kurssenteret så dukker det da opp en del nye faner. På fanen deltagere så vil man se hvilke deltagere som er registrert på kurset, og det er mulig å legge til nye deltagere. På feltet ressurs så vil man se hvem som er kursansvarlig på kurset. På fanen kommunikasjon er det mulig å sende ut e-post til deltagere på kurset som er registrert med e-post. På fanen logg aktivitet vil man kunne se en del av hva som er blitt registrert på kurset ved å klikke på kurslogg. For eksempel når man har lagt til deltagere eller når kurset er avsluttet. Fanen frammøteregg brukes til å registrere frammøte på kurset hvis man ønsker å registrere dette elektronisk. På fanen kursbevis er det mulig å skrive ut kursbevis til deltakerne etter at kurset er avsluttet. På fanen økonomi vil man kunne se hva slags tilskudd kurset er berettiget til å få, men disse feltene skal ikke benyttes på ordinære kurs, kun på kurs hvor det søkes om tilretteleggingstilskudd og prioritert tilskudd. Hvis du skal søke om tilretteleggingstilskudd eller prioritert tilskudd, klikker du på loopen Søk om tilskudd. Denne skal ikke benyttes av andre kurs. På fanen Filer og notat vil det være mulig å legge inn beskjeder til saksbehandlerne i Musikkens Studieforbund, og man vil også kunne se filer som er lastet opp til kurset. For å gjøre endringer på et kurs som er registrert, klikker man på Rediger, og kommer da inn i kursveiviseren. Hva som skal registreres på de ulike stegene i denne veiviseren, kommer vi tilbake til i filmen for å opprette kurs.